Skodda henger tungt over fjellet. Høgt opp over den vinterbleike fjorden ligger noen gamle grå stovehus. De første tuftene ble muret opp alt på 1700-tallet. Vegen opp bratt og små. Likevel finnes det folk som klorer seg fast. Du, beklager, Brøset. Ja, wait nå. Men du skjønner, sleit så jævlig å komme opp der ved Slemdal. Tror du ikke det står en idiot, altså uten firehjulstrekk, og sperrer hele veien? Faen, men det må vi tåle. Du må hilse på Brøset. Den skal opp, den i vindskjeven. Ja. Nei, den skal inn på kjøkkenet. Mario. Å, ikke en, se her. Du, når du bærer. Very you. Don't carry like this, but hold very under here. Når vi realiserte disse nytene for venner og bekjente, så sa jo alle, det der fikser dere aldri flytte ut i ødemarken. Dere av alle! Ja, det virket jo nesten motsatt på meg. Det trigget virkelig noe i meg. Jeg tenkte at jeg ville virkelig vise dem at vi hadde det i oss. Ja, og det gjorde vi. For det har vi. Det var spesielt vanskelig, vil jeg si for deg, Charlotte. Ja. Jo, du hadde noe venninnegreier der nede, og ja. Pilatesen. Ja, ja, men vet du hva? Det betyr ikke noe. Det som betyr... På en slik stad handler det om å være budd på det som skal komme. Før vinteren fester sitt iskalle grep, lytter en få i hus alt som skal til for å greie seg gjennom mørketida som venter. Sånn, er det for noe? Larokken, helt innerst, helt innerst. Og Grimaldin. Second shelf, okay. On the left side. Be careful, be careful! Yes. Ja, det kan jeg godt si at vi har jo hatt våre tilbakeslag her oppe. Virkelig, for du skal være klar over de naturkreftene. For et par år siden så fikk ikke vi vin inn. Først når stormen var et faktum. Ja. Og det var jævlig, for det jeg opplever der at parakarrene, de faller på glatta og knuser. Faen, jeg nesten ikke orker å snakke om det, for det var en Chateau Montan 1982, og det var en veldig fin overgang. I tillegg til vilde naturkrefter ligger plassen også svært av sies. Plager det gardkona? Nei, altså, det er klart at det er et stykke til naboen. Det er det jo. Det er jo først svømmebassenget, og så er det jo tennisbanen og Rosehaven, og så kommer jo Kina-paviljongen, og så er det jo fontenanlegget da, og mellom der er det jo en del plen, og så kommer naboen. Nei, nå surrer du litt. Nei. No offense. Altså, Kina-paviljongen ligger der vittlig mellom tennisbanen og Rosehagen. Ja, gud. Hvis ikke gartneren har flyttet på en akkurat det siste. Og medan Stein røkter familieformuen, har også gardkona sine plikter. Hei! For Charlotte er omsorg for dyra viktig. Sånn! Er det Mia? Sånn! Og Janice! Og kanskje vanker det en liten god bit til andre også? Sånn, do you want one? Sånn, nei, ikke deg, så pass og god. Dyr eller menneske, her er alle like. Sånn, sjo, sjo, sjo. En kjenner seg vel nær naturen her oppe. Ja, jeg er veldig opptatt av at vi skal leve i pakt med naturen. Og for eksempel så er jo alle våre fire barn født her oppe. Vi er ikke født på sykehus. Og det kan jeg godt si at det var flere som stusset der nede på Volvo, da jeg ba dem om å installere seg her før terminen. Og ingen av oss ante at det tok så jævlig mye plass å sette opp en fødestue. Nei. Men jeg vil benytte anledningen og takke det private helsevesenet. Ja, og ikke minst anestesiavdelingen. Ikke minst anestesiavdelingen. Og ikke minst surrogatmammaen vår, da. Ja. Og Gud hjelp meg, så slakt du hadde vært i strikken hvis ikke det var for akkurat henne. Du sier sånt. Jo, det sier jeg. Når kvelden kommer, er det godt med kvild. For folk. God natt, Stein. God natta, jenta mi. Og for fe. Natta. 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 Natta.